Hei, jeg heter Leif Johan Mandeli. Jeg jobber på Voss videregående skole, og bygg- og anleggsteknikk er der jeg er faglærer. Du er nå tiendeklassing og lurer litt på hva du tenkte du skal bli, og er nysgjerrig på bygg- og anleggsteknikk. Nå skal jeg ta deg gjennom en liten presentasjon her, skal vise deg og fortelle deg litt hva vi driver på med. Jeg tenker bygg- og anleggsteknikk, det er det har mange flotte yrker, og det er for deg som ønsker å ta et yrkesfaglig utdanning, gå i lære, ta fagbrev og samt ha muligheten til å gjøre videre utdanning. På byggfag kan vi ha med disse klassene vi kan tilby fra høsten 2021. Vi har en tilrettelagt klasse. Det er elever som tar VG1 bygg- og anleggsteknikk over 2 år. Vi ønsker at elever som er litt skoleleie eller sliter og strever i hverdagen, skal få lov å bruke litt lengre tid på å ta utdanningen sin. Og derfor har vi laget også til at det er 8 elever i den klassen. Så har vi 2 klasser på VG1 bygg- og anleggsteknikk, og der er det 15 elever i hver klasse. Det som er nyttig for høsten av, det er at vi får 2 VG2-klasser. Vi får 1 VG2-klasse, så det blir en ren tømmerklasse med 15 elever. Så får vi 1 VG2-klasse som har betong- og murerfag som spesialitet. Denne klassen skal ha 15 elever. For å se litt på fagoversikten som de får til neste år, så har det engelsk, naturfag, matematikk og kroppsøving. Disse fellesfagene blir avsluttet etter VG1. Så har vi det som vi kaller for programfag. Der har vi praktisk yrkesutøving, arbeidsmiljø og dokumentasjon og yrkesfaglig fordyping. Det er de fagene som vi presenterer alle yrkesfagene i. Det skal jeg si litt mer om. Timeplan. Det er sikkert litt interessert å se hvordan timeplan ser ut. Og en vekeplan for bygg- og anleggselevene vil konsentrere seg om de grønne som vi ser her. Der vi har mye praksis. Så har vi også lagt inn noen hele dager og hele bolker der de får fellesfag. Og fellesfagene de utgjør 12 timer i veka. Programfagene her de utgjør 17 timer i veka. Og så en yrkesfaglig fordypning. Det er 1 dag i veka. Jeg skal komme litt tilbake til det. Innholdet i yrkesfaglig fordypning. I praktisk yrkesutøving. Der har vi henter vi inn hvert år masse flotte byggeoppdrag som elevene våre får lov å være med på. Det kan være påbygg, tilbygg til et bostadhus, sånn som her. Eller det kan være rene garasjeanlegg, både små, doble og enkle, og kanskje en carport. Eller større bygg, som dette bygget her, som vi tar på oss. Det er felles for alle byggene, det er at vi tar på oss både betongarbeidet og tømmerarbeidet. Så vi gjør bygget ferdig fra grunnen av til det er ferdig og kan overleveres til kunde. Yrkesfaglig fordypning. I yrkesfaglig fordypning skal elevene ut og jobbe i en bedrift og i et yrke som elevene har valgt selv. Elevene må da skrive kontrakt med den bedriften, og da får de jobbe der 1 dag i uka ut skoleåret. Elevene som ønsker å prøve ut yrket, er så forskjellige. Og det velger å ha så mange ulike valg. Det kan være ulike firmaer, og det kan være ulike yrker. Våre elever har det siste året
at mange som er interessert i anleggsmaskinførerfaget, tømrerfaget, betongfaget, murerfaget, banemontørfaget, trelastfaget og rørleggerfaget. Det som er felles for alle, er at alle får velge det yrket som de er mest interessert i og mest lyst til å prøve ut. Noen er litt usikre, og da prøver de f.eks. et yrke om høsten, og så prøver de et nytt yrke om våren. På den måten så finner de den yrket som de ønsker å gå videre på. Arbeidsmiljø og dokumentasjon. I dette faget så har vi mye opplæring innenfor byggmessige saker, som for eksempel byggesøknader, jobber trygt og sikkert, andre yrkesgrupper med meg. Og så har vi en god del kursing. Vi har kurs i stillas, arbeid i høgden, sikkerhetsopplæring, der vi går igjennom og får opplæring i alt verktøy og bygningssaker. Varmearbeidskurs, førstehjelpskurs, kurs i stropping og anhooking, og opplæring i autokartegning. Så når de skal søke, de kan videre fra VG1 til VG2, så har de mange muligheter. På Voss så vil du også få muligheten til å søke deg inn på en ren VG2 tømmerplass. Eller en ren betong- og murklasse. Dersom du velger andre fag, som f.eks. rørleggerfaget, så er VG2 i Åsane og Åsane VGS. Eller dersom du ønsker å jobbe med veier, kjøre gravemaskin, legge asfalt, jobbe på jernbane, sprenge i fjell, bygge tunneler, så må du til Os videregående skole for å ta VG2 der. Så veien fram til fagbrev, den har òg mange muligheter. De fleste de velger å gå første år, VG1. Og så går de VG2 og velger yrke på VG2. Og for da å gå ut i lære og i opplæringsbedrift i 2 år. Det som er fint med å gå ut i lære og få den resten av utdanningen i bedrift, det er at den også får lønn i det læretiden. I tillegg så er den tilknyttet et opplæringskontor som passer på at den får den utdanningen og opplæringen den skal ha. Før det tar opp til fagprøve og tar fagbrev eller svennebrev. Vi er også klar over at det er mulighet å ta hoppe opp på VG1, men da får det 3 år i lære i bedrift. Det er også en mulighet. Men så er det sikkert noen av dere som tenker sånn at ja, jeg kan tenke meg å ta fagbrev, eller jeg har lyst til å gå videre og ta studiekompetanse. Og der er det også store muligheter, selv om en har gått 2 år på skole etter 10. trinn. Så har en rett på generell studiekompetanse i 3. året. Og generell studiekompetanse, det er jo inngangsporten til høyere utdanning. Men en kan òg velge å gå videre og ta fagbrev, opplæring i bedrift og ta fagbrev, før en igjen har rett på påbygg og studiekompetanse. En annen mulighet, det er at en tar hele løpet med fagbrev, jobber noen år i yrket, og når en har opparbeidet seg ansiennitet, så er fagbrev og ansiennitet det er inngangsporten til teknisk fagskole. Og da trenger en ikke påbygg. Teknisk fagskole det er høyere utdanning, der en blir en leder eller mellomleder, og det er 2 år. Så selv om du velger yrkesfag, så er det ingenting som stopper deg for å gå videre og ta et høyere
ei høyere utdanning. På Voss og omland så har vi mange fantastisk flotte og gode samarbeidsbedrifter. Disse samarbeidsbedriftene de bruker vi hver dag til å plassere ut elever i bedrift, slik at jeg får prøve ut og finne sin bedrift og sitt yrke. Så kanskje du, en av de nye lærlingene, til en av disse flotte bedriftene i nær fremtid. Så vil du ha søke på byggfag, så vil du få en attraktiv og fremtidsrettet utdanning. Ønsker deg kan lykke til med valget. Husk, sett inn ressursene nå på å få så gode karakterer som mulig i 10. klassen, slik at du havner og kommer inn der du ønsker på ditt første valg. Lykke til!